Som når røvermor gikk fra gård til gård og tikka, kom hun en skjønne dag til Øved, som på den tiden var et kloster. Hun ringte på klosterporten og forlangte mat, og broder Portner slo ned i lite luka og rakte henne 6 runde brød etter henne selv, og 1 til hver av barna. Hele klosteret var omgitt av en høy og tjukk mur, men en av guttene hennes hadde oppdaget en liten bakdør som sto på klem, og nå rykte han henne i kjolen. Da røvermor kom til døra, støtte han straks opp og gikk inn uten å spørre om lov, som hennes skikk var. På den tiden var Øved styrt av abbed Hans, som var såre urteklok. Han hadde anlagt en liten urtegård innenfor klostermuren, og det var den røvermor kom inn i. Først ble røverkjæringen så overrasket at hun ble stående ved inngangen. Det var midtsommer, og abbed Hans sin urtegård sto full av blomster. Det skinte både rødt og gult og blått for øynene. Men snart brettet det seg et glad smil over kjæringens ansikt. Og hun ga seg til å vandre langsomt opp en smale gang som gikk mellom alle blomsterbedene. Thank you.